Halla folkens, navnet Tommy Boy, og velkommen tilbake til Call of Duty Modern Warfare 3 campaign-modus. La oss fortsette. Okay. That's kind of you. Ja, seriøst, rett ved siden av dem. Ja, det var litt av et fortress, det greiene her, altså. Hvem da? Han? Oh shit, oh shit, oh shit. Ja, bare rull den under her. Sneaky, sneaky. There's the security office. I'll handle this. All right. Just have to knock on the door.
Holdt jeg nesten på å skyte en sivilien. Sorry, det var sivilien, tror jeg. Shit, det var et veldig dårlig tidspunkt å løpe ut på. Det var nagle. Brrra! For du hørte ikke noe av det skuddgjelden som vi har holdt på med her nå? Ok. Fuck. Oi, det er sånn der flammegreier, et sånn, ja. Eller, nei, kanskje ikke det er det. Sorry. Jeg skulle gjøre det med torden eller noe. Det gjorde jeg ikke. Å, fy faen. Jeg tykker de hørte det, jeg er jo et under også, da. Has your intel been confirmed?
Yes, sir. Our men are on the way to Berlin. Are you listening? The daughter is there. We will have her in a matter of hours. Keep me updated. Time to go. Что здесь происходит? Получили ответ от охраны или нет? Обыскать людей! Обыскать территорию! Down now! Escape the castle. Fratada! Oh! Oh! Ah, what the fuck? Ut den da. Å, nei, jeg må hagle. Hagle. Jeg sa hagle. Jeg trodde ikke det var så mye ammo på den, men det var det faktisk. Er det opp her vi skal? Jeg tror det. Okay, okay, okay. Bomb. Fuck. Holy shit. Og snapper, yeah! Som er selv det. What the fuck?
far right. Ja da. Get over here. Stop slacking. Right. Oh. Ha det. What? Jump? Ja, hva gjør vi med det, ja? Oh! Dør jeg nå? Ja, og hva gjør vi med det? Fuck. Okay, okay. Ja, ja. Oh. Ja, hva fikk vi ut av det greiene der, da? Makarov har trakt Vorshevskis datter til Berlin. Hvis de finner kvinnen, det er bare en matter of time til han gir opp de nukleære kodene. Do we have her exact location? Triangulating now. ISA cell phone snipers just intercepted a call from her. Patching it through in 3, 2, 1. Alena Vorshevski? Кто это? American Special Forces, do you speak English? Yes, my security's dead. They're coming for me. Stay calm, we're en route to you now. Where are you exactly? Closet, 5th floor suite. Which side? I don't know. There's a building across the road. A sign on the roof says Riesdorf. Please, hurry. Okay, put the phone down and don't move. We'll come to you. Athena is still with us. Weapons tight and don't throw any shots. Ok, da tar vi avslutter her. Tusen takk for at dere så på. Hvis dere gleder dere til å se mer Call of Duty Modern Warfare 3 på kanalen, så er det bare å legge en likes på disse videoene. Det setter jeg veldig pris på, og det hjelper kanalen veldig mye hvis dere legger en likes og sånt nå. Men noe som hjelper enda mer er hvis dere abonnerer. Og på den måten så kan jeg se dere i neste video /livestream. Tusen takk for at dere så på. Vi prates i neste video. Ha det bra.